Takk, president. Jeg har følgende spørsmål. Statens vegvesen har etter oppdrag fra Samferdselsdepartementet startet prosjektet Ferjefri E39. Et prosjekt som skal utvikle teknologi og finne samfunnsvirkninger ved å gjøre E39 ferjefri. Den økonomiske rammen for dette arbeidet og prosjektet er ikke kjent. Andre delprosjekter på strekningen er også under arbeid. I hvilken grad berøres fremdriften på disse delprosjektene, og når er prosjektet Ferjefri E39 planlagt ferdigstilt? Statsråd Magnhild Meltveit Kleppa. Samferdselsdepartementet har gitt Statens vegvesen i oppdrag å greie ut hvor stort potensial en ferjefri E39 vil ha for næringsliv og bo- og arbeidsregioner. Prosjektet skal vurdere teknologiske løsninger for fjordkryssinger, og hvordan konstruksjonene eventuelt kan utnyttes til å produsere energi fra bølger, strøm og vind. Gjennomførings- og kontraktstrategier skal også greies ut i prosjektet. Det er således et omfattende arbeid med 4 delprosjekt som skal gjennomføres. Noen av delprosjektene er i gang, mens andre er i startfasen. Statens vegvesen er i ferd med å utarbeide en konkret framdriftsplan. Foreløpig er det vanskelig å si konkret når hele prosjektet Ferjefri E39 blir ferdigstilt. For arbeidet med konseptvalgutredninger langs E39 og Nasjonal transportplan 2014-2023 er framdriften for delprosjekter om teknologiske løsninger og samfunnsvirkninger mest kritisk. Statens vegvesen har som ambisjon at disse delprosjekter skal ha en framdrift som gjør at prosjektet Ferjefri E39 kan bli et grunnlag både for konseptvalg i pågående KVU-KS1-arbeid langs E39 og for Nasjonal transportplan 2014-2023. Det er naturlig nok knyttet størst uvisse til framdrifter i de delprosjekter som inneholder grensesprengende teknologiløsninger. Øyvind Halleraker til tilleggsspørsmål. Ja, takk, president. Jeg takker for svaret. Det er jo et såkalt teknologi- og samfunnsutviklingsprosjekt, som statsråden sier, og det gjelder jo hele strekningen fra Kristiansand til Trondheim med 8 mer og mindre krevende fjordkryssninger. Og det er selvfølgelig da en spennende sak, og en horisont som har vært nevnt har vært 2040 for dette arbeidet. Men så er det også slik at mange av disse fjordkryssningene er allerede mer eller mindre avklart. Og 2 av disse er Rogfast og Hordfast i Hordaland. Her har jo også statsråden tidligere avklart at disse 2 prosjektene skal med i NTP neste rullering. Og det er bra. Spørsmålet mange stiller seg er om denne fremdriften er avhengig av om man velger å satse på nye og uprøvde løsninger også i disse 2 prosjektene, som det jo åpnes for i denne konseptvalgsutredningen. Statsråd Kleppa. Det er rett som representanten Halleraker sier, problemstillingen knyttet til forholdet mellom ferjefri-prosjektet og KVU E39 Aksdal-Bergen kan være den samme og på andre strekninger av E39 i større eller mindre grad. Så har det aldri vært tanken at hele utredningen skulle være ferdig sommeren 2012. Men det har vært, og det er en ambisjon, å ha resultat som gjelder kostnader og gjennomførbarhet sommeren 2012. Vegdirektoratet sier at det er uvisshet knyttet til framdriften. Ferjefri-prosjektet har ikke fått endret framdrift i forhold til det som står i KVU-en, men det er uvisshet. Nå arbeides det altså med en framdriftsplan. Det tilsier at dette er noe som vi har mulighet til å komme tilbake til før sommeren 2012, og i alle fall, Øyvind Halleraker til oppfølging. Ja, takk, president. Jeg takker igjen for svaret. For å smalne inn fokusområdet enda litt, den fjordkryssningen som da gjelder mellom Stord og Bergen, så er det lagt fram 2 alternativer, en midtre og en indre linje. hvorav da den midtre har en del av disse nye grensesprengende løsningene i seg.
Hordaland fylkeskommune har nylig fattet et høringsvedtak hvor de stiller seg åpen til begge løsninger, men stiller som en klar betingelse at det både er økonomisk og teknologisk løsbart og realistisk, og at det kan ferdigstilles til 2021. Spørsmålet blir da, anser statsråden dette for realistisk hvis man velger å gå for de mer usikre teknologiske løsningene i alternativ 4? Statsråd Kleppa. Det er slik at KVU-en Aksdal-Bergen er ute til høring nå, og med frist 1. november. Det betyr at det er i disse dager høringsuttalelsene kommer inn, og så skal de bearbeides. Og la meg på den ene siden ikke forskuttere det som jeg nå sier er et løp i forhold til framdrift for hele ferjefri-prosjektet. Men la meg samtidig understreke, som jeg også sa for 2 uker siden i spørretimen da, det er min målsetting at KVU-en Aksdal-Bergen skal med i kommende nasjonal transportplan. Her er stor utålmodighet både på Rogalandssiden og på Hordalandssiden til mer ferjefritt over disse 2 strekningene som gjelder Stavanger-Bergen.